Kjære Gunvor. Dine dikt er fulle av natur. Du skriver gjennom fjell, vind, ild, vann. Her står jeg i Rondane med den samme utsikten som Harald Solberg hadde som sitt livs viktigste motiv. Vinternatt i fjellene. Jeg har laget et stev til deg, basert på diktet ditt, Lyset står. Lyset står og venter bak ei tre, bak ein stein, gjemmer seg i den mørke skyggen. Mot vår. Takk for alt du har gitt oss, og gratulerer med dagen.